Vi mennesker har i gjennomsnitt rundt 70 000 tanker per dag. Tankene våre de er til stede i oss hele tiden, og foregår både bevisst og ubevisst. Mange av tankene våre de kommer i loop på repeat, og vi kan grovt skille mellom å ha gode, selvstøttende tanker i møte med oss selv, men også ha tanker som oppleves mer stressende, mindre gunstige for oss. Rett og slett destruktive. Tankene våre de vil til enhver tid påvirke hva vi føler, og også da igjen hva vi gjør, altså atferden vår. Typiske tanker som ofte kan gi opphav til et ubehag, skape negative følelser i oss, uro i kropp, det kan for eksempel være at vi snakker oss selv ned, gir oss selv selvkritikk, at vi har negative selvinstruksjoner til oss selv. Eller at vi bekymrer oss, eller har katastrofetanker. Vi har alle det til felles, at den indre dialogen vår ofte blir preget av en økning i negativt selvsnakk og bekymring når vi opplever å være stresset, og også når vi kjenner oss sårbare. Dette kan lett føre oss inn i en negativ spiral som bidrar til å øke den der generelle stressopplevelsen. Et viktig verktøy for å bedre håndtere destruktiv indre dialog som selvkritikk eller bekymring. Det kan være å benytte seg av det vi kaller for støttetanker. Støttetanker det er et grep vi med letthet kan ta i bruk for å dreie den indre dialogen i mer positiv retning. Dette bidrar til å redusere stress og gjør at vi kjenner mer ro og balanse i kropp og sinn. Støttetanker som verktøy handler om at vi utformer noen positive selvinstruksjoner til oss selv, når vi kjenner at livet bytter imot, eller vi kjenner oss ekstra sårbare. Eksempler på støttetanker det kan være: det er tøft for tiden, men ingen tilstand varer evig. En annen støttetanke kan være: dette kommer til å gå over. En annen støttetanke kan være: dette har ikke anledning til å påvirke eller gjøre noe med akkurat nå, så jeg velger å legge det vekk. Eller: jeg er god nok. Jeg gjør så godt jeg kan. Jeg har stått i en krevende periode eller situasjon før og kommet meg ut av den, så jeg skal klare det nå. En av mine gode og nyttige støttetanker som jeg har tatt i bruk i lang tid er at ett skritt av gangen. Hvilke støttetanker trenger du når du merker at den indre dialogen ikke er god? Når din selvkritiker kommer og herjer med deg, eller bekymringene vokser og kanskje blir til katastrofetanker? Hva kunne vært nyttig for deg å si til deg selv når du kjenner deg sårbar og har behov for omsorg og støtte? Hvilke gode selvinstruksjoner kan du jobbe frem? Trenger du å jobbe frem noen egne støttetanker, så kan det være nyttig å hente frem når din selvkritiker kommer, eller når katastrofetankene kommer og truer? Eller er det sånn at noen av de støttetankene du fikk servert her av meg, treffer deg, sånn at du kan ta de i bruk? Det der med å øve seg på å møte seg selv med støtte i form av støttetanker, det gir både umiddelbar effekt her og nå. Vi blir roligere i kroppen. Tenkningen vår blir ofte roet ned og blir mer nyanserte, og følelsene våre blir ikke like negative. Langtidseffekten er også litt av det samme, men ofte vil en ikke i like stor grad bli raskt stresset når en øver seg på å ta i bruk støttetanker. Så jeg utfordrer deg litt på å jobbe med dette. Testa det ut selv, så ønsker jeg deg lykke til.